Da kan du ikke bare pisse og bli ferdig med det, da. Ja, pisse her, da. Det er meg som har pisse her. Du kan ikke stå i pisset mitt og pisse, da. Se, er ikke det gærent, da? Pisse. Da ble jeg ferdig, i hvert fall. Jeg synes ikke jeg lyser. Mann, altså. Det er jo helt jævlig, det der. Uff, jeg ser ikke her på kamera, det er noe dritt, da. Uff. Hvor er lyset jeg trenger det? Åh. Jeg skal hjelpe deg, vent da. Jeg må stoppe den dritten her.